Vi har nettopp lest på internett at det bare er 600 millioner mennesker som spiller sjakk i verden. Bare 600 millioner? Det er under 10% av verdens befolkning. Hvor mange spiller med skiskytting forresten i langrenn? Hvor mange prosent er det? Vel, heldigvis er det bare 4 millioner mennesker i Norge. Mange kan sjakk allerede. Det har vi opplevd. Det er fantastisk interesse for sjakk. Men vi har nok en liten jobb å gjøres. Her skal folket opplyses. Vi skal lære seg sjakk.